Østgrensa studentby ligger rett ved siden av Domus Atletica. Kanskje en av de mest komplette idrettsanleggene vi har her i landet. Ellers er det bra standard på leilighetene og hyblene. Det er bare noen minutter å gå til Blindern. Og her finner du hovedkvarteret til studentsamskipnaden SIO, som stiller med boliger, treningssenter, helsesenter, kantine, kafé og masse mer. Kommer inn og se hvordan du har det. Ja, det er klart det. Bare stig på. Nice. Her er jo da kjøkkenet som er jo han romkameraten min deler. Han bor for så vidt inn der. Og så er det et bad her som vi også deler. Og så kan jeg gå inn på rommet mitt her da. Ja, se her da. Fint. Jeg er veldig fornøyd med leiligheten. Veldig ålreit å bo her. Det er jo nærme universitetet, så det tar 4 minutter å gå dit. 4 minutter i T-bana. Det er sentralt, det er veldig stille her. Og så bor jeg jo rett ved da, Domus Atletica. Så der er jo alle treningsmuligheter du kan tenke deg. Hva er det du driver med på fritiden sånn ellers, når du ikke studerer? Nei, det blir mye gaming da. Ja vel. Hva sier du, Patrick? Nei, vestgrensa. West side, liksom. Heng med friendsa. Ta det helt med ro. Rett ved UiO. Det er her du skal bo. Woo! Yeah.